Det er nå i retning Skarnes, Lillestrøm. Vi har Kongsvinger stasjon her. Telerommet skal ligge i stasjonsbygningen. Videre mot Sverige. Og også den veien som sporet til Elverum går, i den retningen her. Kanal på høyre side over stasjonsområdet, Kongsvinger. Kanalen går mellom dette sporet og neste spor. Nå går banen til Sverige, ut til høyre og mot Elverum her til venstre. ,5 og kabelkanalen går pent til venstre. Kanalen går ned og kommer opp igjen og slutter ved forsignalet her. Innkjør kilometer 102.
1,5. Hundre. Hundre. Komma fem. Hundre. Komma fem. Hundre. Komma fem.
107. ,5 etter å ha passert en skjæring på høyre side. Kilometer 108 og en kort bru. Til venstre er det en støttemur. ,5. Støttemuren fortsatt. Kommer her til Roverud stasjon. Egentlig bare er et sidespor. Antennemast til venstre. Over en kort bru.
110. Komma fem. Over vei. Hundre og elleve komma en. Her er et lite parti med fjell på begge sider. Komma fem. Hundre og tolv. Komma fem. Hundre og tretten. Komma fem.
114. Fem. Hundre og femten. Fem. Her er det en fjellknaus begge sider. Hundre og seksten. Bru over vei. Vi kan se her Brandvall. Komma fem. Hundre og sytten. Sidespor inn til sagbruk. Komma fem.
andre enden sidespor, punkt 9. Kilometer 118. Kommer til en fjellskjæring, fjell begge sider. Så er det fjell høyre og venstre side, og kilometer 119. Mere fjell begge sider. Nytt fjell begge sider, en liten skjæring. Komma fem. Bru over gårdsvei. Bru over elv, trekanal venstre side. Nord, holdeplass.
1,5. Hundre og tjueto. Og en fjellskjæring på høyre sida, også et fjell på venstre, 0,5. Hundre og tjuetre. Skjæring i begge sider. Komma fem. Skjæring i begge sider. Hundre og tjuefire. Fjellskjæring begge sider, 0,2. Komma tre. Bru over en gårdsvei. Komma fem. Hundre og tjuefem.
1,6. Bru over vei. Nei, over elven. Bru over vei. ...126. ...5. ...127. Kommer til grinder. Her har vi Grinder stasjon. ...128. ...5. ...129.
1,5. Hundre og tretti. Bru over en elv. Hundre og trettien. Hundre og trettito. Komma fem. Kommer vi til Kirkenes stasjon.
134. Komma fem. Hundre og trettifem. Komma fem. Mur, høyre side. Hundre og trettiseks. Komma fem. Hundre og trettisju. Bru over elv. Så skal vi ut på den lengste rettstrekningen. Komma fem.
passerer Namnå. Bru over vei. Så en stålgjerde på høyre side. Hundre og trettini. Komma fem. Hundre og førti. Komma fem. Hundre og førtien.
142. Komma fem. Kort bru. ¿143? Komma fem. ¿144? Passerer Arneberg. Komma fem.
146. Kort bru over elv. Komma fem. Hundrafyrtiosju. Her har du en veldig smal undergang. 0,8. Hundrefyrtioåtte. 0,5. Så kjører jeg over bru over Flisa elva. Hundrefyrtini. Kort bru. 0,5. Kjør nå inn på Flisa stasjon.
passere gjennom en liten tunnel med kanal til venstre. Steinmur på høyre side. Som går over I en fjellskjæring. Også en liten knatt venstre side. En liten steinmur, 0,2. Litt fjell og en liten mur på høyre side. Bru over elv. Kort bru.
1,5. Hundre og femtifem. Krysservei Haslebo. Hundre og femtiseks. Hundre og femtisju. Hundre og femtiåtte. Komma fem.
159. Komma fem. Hundre og seksti. Komma fem. Hasle holdeplass. Hundre og sekstien. Her har vi en trang undergang. Liten fjellskrent høyre side. Basstasjon radio. Hundre og sekstito komma en. Komma fem. Hundre og sekstitre, og så kjører vi inn en trang fjellskjæring.
litt til begge sider. Komma tre. Komma fem. Her vi bro over vei, hvor det kanal begge sider. ...164. Kort bru over en liten vei. Passerer Våler stasjon. ...165. Komma fem. ...166. Komma fem. Gjennom litt smal undergang. Komma åtte. ...167.
1,5. $168. $169. $170. Passerer Braskereidfoss. Ferdig med Braskereidfoss. $171.
1,5. Hundre og 72. Komma fem. Basisstasjon radio. Hundre og 73. Komma fem. Bru over en elv, og kilometer 174. Komma fem. Hundre og 75. Komma fem.
176. Komma fem. Hundre Komma fem. Hundre og 78. Komma fem. Hundre og 79. Komma fem. Hundre og 80. Komma fem.
bru over elv og over vei. Passer jeg nedlagt Gjømna stasjon. Passer vi sjeldent vanntårn. Hundreogåttito. Komma fem. Hundreogåttitre. Basstasjon radio. Komma fem. Hundreogåttifire. Komma fem.
185. Passerer Heradsbygd. Komma fem. Hundreåttiseks komma to. Komma fem. Hundreåttisju. Bru over vei, kanal begge sider. Første bru over Glomma. Knappfoss, komma fem. Passerer vi egentlig en øy I elva. Og kjører nå utover den andre brua over Glomma. Haukfoss. Hundreåttiåtte. Her var Vesterhaug stasjon. Komma fem. Fjellknaus venstre side. Forsignal Elverum og fjellskjæring venstre side. 189. En ny fjellskjæring. Fjellknaus.
Fjellknausene går helt veldig nærme sporet. Komma fem. Innkjør C, Elverum, og kilometer 190. Komma fem. Hundre og nitti en. Komma fem. Hundre og nitti to. Og en kort bru. Hundre og nitti tre.
Farsignal E. Komma fem. Kjører nå inn på Elverum stasjon, enden av plattformen. Jeg er nå på Elverum. Vi ser nå i retning mot Kongsvinger og mot Hamar. Her har vi videre retning Østerdalen.